på options til at den alltid står for en sånn. At han automatisk står der. Ja, så måtte han. Åh, hva er det for noe der, Stian? Hæ? Jeg har hørt på noen gear engang. Støy under tøy, jo. Macho man. Er det sånn å se meg selv? Igjen? Jeg fikk ingenting. Hva er det? Marius står og danser. Jeg vet ikke hvorfor. Er det misunnelig? Du bare står der da, og moonwalker helt stille. Hva? Hva mener du? Du trenger fylle bua di, sånn. Det er godt streikt når vi er på 8A, så kanskje vi blir bua og kjører. Jeg sier du hver gang. Jeg har ikke sett en kjøren. Han kommer sikkert nok, Mart. Du får se han du også. Å nei da, jeg får ikke se noe kjøren. Hva kan du love? Jeg har sett den to ganger, det. Fuck du. Hva ser du inn her? Undertøy, hva faen? Oh, yeah. Jeg gjør ikke noe der. Jeg klager ikke. Faen, vi er gutter. Klager ikke, altså. Jente undertøy. Tar vi heisen sammen? Ja, det gjør vi. What? Vi kan sikkert være venner, det går fint, det. Ja. Takk for lighteren. Hyggelig å kjenne deg. La meg gå, la meg gå, la meg gå. Ha det, snakkes. Glut! Han er rett her borte! Han er der! Ja! Han er rett her! Å, herlig! Vi er fine posten, endelig! Oh yeah, oh yeah! Da skal vi feire med å ta ut den der landsbyen her nede, Tammy. Så lag en teleport som vi er trygge. Teleporter som var det. Ja. Nå stikker vi ned hit og tur. Hvem er det jo? Ja! Hva er det? Åh! Fuck off! Hva faen? Åh, det er for deg! NEI! Hvordan så du meg? Jeg kan gå inn, jeg vet ikke om det. NEI! Dere? Se rett opp. Hva er det? Hvem er det? Det er meg! Er det deg? Det er snitt, i hvert fall.
Åh, jeg distraherte deg, Joks. Åh, du la deg rett ned på meg! Det var kult. Hvem er du? Ok. Nei. Åh, han er der! Hva var det? Var det du som røyk bomba? Ja. Stopp. What the hell? What? Hva gjør du? Hva gjør du? Ok. Slipp meg ned! What? Førte jeg bite deg? Hallo? Jeg henger fortsatt i lufta! Hvordan? Jeg sitter jo fast i lufta! Jeg kan ikke snu kamera engang! Hva er dette for noe? Jeg får ikke gjort noe! Ja, det er pterodactyl. Ja, hallo! Ta meg! Kan jeg få lov til å våkne? Hva er jeg større? Stian! Bare se hvor jeg er. Bare kom og se på meg. Alle sammen. Hvor er du? Jeg skal ikke date, altså da dør jeg. Dere ser meg ved siden av delfinene. Er det du som står her i lufta? Hallo? Ja. Står du der i lufta? Jeg står på en... Du flyr! Ja, jeg flyr. Hva? Nei. Hva faen er du, Sasha? Jeg står oppe her, jeg! Du bare kommer og nusser meg, hva faen? Og inn i her face. Jeg havna oppe lyktestoppen. Jeg står oppe deg, hva faen? Jeg står rolig, jeg skal hoppe oppe deg. Kan jeg ikke gå inn i denne? Åh! Hvem er det som kiler meg? Hvem kiler meg? Jeg skjønner deg, du skilte meg! Og jeg er på taket! Kan jeg? Det der på senger? Kan jeg bade? Og jeg kan bade! Jeg vil komme på deg, jeg faen. Du dævlig. Jeg bare slasker litt her. Og så ser jeg Stian fly. Nei, hvem er det som flyr der borte? Hallo, jeg dæver nede her, jeg. Gjør du? Jeg bare detter. Ja, jeg bare detter over her. Har du faen vært død, Mikkel? Nei! Ja. Ok, I'm alive. Stopp meg! Jeg ser Mari. What? Oi, ja, ok. Det er død! Get turkey! Hvorfor ligger vi død, alle? Det er samme fyr igjen. Hva skjer med hodet mitt? Du bruker den bilen til den. Det der blir bare kirappen, rett og slett. Det er drit kjedelig. Ok, godt! Hallo, se på meg da! Du sitter fast til meg. Har du trykket på R? Jeg sitter fast til bossingen her, ja da. Hodet mitt! Jeg var hodet mitt! Gi meg hodet mitt! Åh! Hvorfor er det 30 kroner eller noe sånt da? Åh, kom her! Du får ikke rørt på kamera engang. Hvordan? Jeg strekker hodet mitt! Jeg strekker hodet mitt så langt det går! Du må slå meg. Kom igjen da! Jeg går! Jeg går alt jeg kan! Jeg kommer ikke lenger! Nå slipper så... Fordyr du deg, man. Kom her igjen! Jeg går! Jeg kommer ikke lenger! Jeg finner jo ikke det jeg skal. Jeg har klart å mate ting inn, og det er jo det. Men kan noen slå meg, for jeg kommer ikke lenger. Hold da, nå kan... Jeg kan ikke gå til siden en gang, nå er jeg. Holder du meg nå, eller? Nei, jeg kastet det egentlig, men det er... Jeg har ikke gjort noe! Ikke heller. Jeg har ikke gjort noe ting! Ja, da går jeg quit. Nei. Sånn helvete. Vi er på zookeeper, sa vi. Kill the zookeeper, er zookeeper. Åja, der ja. Your mission. Kill the zookeeper. Hvor er... Jeg er oppe her. Hei! Hva skjer med den giraffen? Alle skjønner.
Det er egen. Jeg så dette. Har du en baby? Nei. Hva er det kan da? Kan dere hjelpe meg? Se, jeg flytt i helvete! Nei! Kom igjen, og jeg kan ri under vannet. Hei, sånn et. Jeg ligger og slenger, jeg. Kom igjen av meg! Jeg kan kjøre bilen, da. Au. Slange? Oi, du spratt meg til helvete, jeg løs! Det var ikke meg, det var han der som drept meg. Han prøver faktisk å drepe meg, han. Nå blir lei av ikke finne meg, tror jeg. Han vet ikke hvor du er, han tar meg inni. Jeg tror ikke han. Jeg tror ikke han skjønner at han skal drepe meg. Han er reddekopper, han ser større enn meg. Reddekopper? Reddekopper! Hvor er reddekopper det? Inni... Jeg vet det! Kan du slå? Hvorfor tar han det? Å nei! Takk, Kim. Takk, Kim har kjørt en annen vei, så vi popper. Nei, Kim. What the What? ok. Selvfølgelig. Jeg blir aldri vant med å starte med våpen. Hva er så rart? Fytt i helvete, hvor mange bjørner er det da? Fire. Fem. Åh! Seks. Åh, shit. What the fuck? Og så er det to for piler. What the... Hva faen er denne da? Hva? Ok, jeg står langt unna deg. Ok. Helvete da, for det er laget helvete. Ha ha ha! Jeg fikk ikke noe skade. Det var nesten dem. Jeg tror du tok skade nå da. Stå stille da. Hun tok en skade. Åh, hvordan? Åh, shit. Oi, åja. Han var nesten død. Ja, han var nesten død. Nei, stopp opp. Takk da. Hun var ferdig. Min! Tror du ikke jeg kommer hvis du ikke sier at jeg... Hei. Look at my snow is amazing. Vent. Yes!
Jeg kan gå på snøen, jeg kan gå på snøen. What? Vent, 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 han er der, han er der! Jeg, hallo, jeg kan være helt usynlig. Han kan sitte og snipe her.